Dette er en stor roman, en omfattende roman, og næsten umulig at sammenfatte. Det er bare dit take på ja. En 2 minutters præsentation. Good luck. Forfærdeligt. Den handler om Max, som er en teaterinstruktør, som ser tilbage på sit liv, mens han er på turné i USA, hvor han har boet i mere end 25 år. Og han længter fortsat tilbage til sit hjemland, Norge. Han ser tilbage på sin barndom i forstaden Forus, utenfor Stavanger, der han hele barndommen tænkte at han skulle leve livet sitt. Han tænkte at han skulle vokse op der, bli gammel der, få familie og leve hele livet. Men så tar foreldrene han med til USA. De emigrerer mot hans vilje, fordi faren får en jobb som pilot i USA. Og hele handlingen og familien flyttes til Long Island utenfor New York City, hvor Max tvinges til at finde en ny identitet, nye gater og kalle sine, nye venner, et nytt språk. Og han bruger egentlig de næste 25 år på at kvitte sig med drømmen om at returnere til Norge og jakten på at finde et sted, som man kan kalde sitt hjem, sitt nye hjem. Og det er det store overhængende tema i denne romanen, spørgsmålet om hvor længe man kan være borte før det er for sent at tage hjem. Og hvad et hjem er. Hvad er liksom selve hjemmestedet? I USA så blir han kjent med forskjellige personer, blant annet den jødiske gutten Mordecai, som blir han aller nærmeste venn. Og gjennom Mordecai så møter han også i en alder av 16, jenta Misha, som er 7 år eldre enn han. Hun er fra Kanada, hun er billedkunstner, og han blir altså vilt forelsket i henne. Og hun er nok det mest fantastiske menneske han noensinne har møtt. Og de blir kjærester, og derfra så skal vi si, forsøker romanen å blomstre ut dette livet med Max og Misha og Mordecai. Og så viser det seg også at Max har en onkel, slik alle nordmenn har en onkel i Amerika, som emigrerte til Amerika allerede i 1967 i håp om å bli jazzmusiker. Men onkelen ankommer et USA der alle jazzheltene enten er døde eller har sluttet å være musikere. Og onkelen oppdager også til sin store forferdelse at han slett ikke kan improvisere, som gjør det umulig å være en jazzpianist som han drømmer om. Og selv om han har valgt å forlate Norge for å dra til Amerika, så kan han ikke dra hjem igjen. Skammen blir for stor. Det finnes heller ikke noe Norge å returnere til, tenker han. Så han er litt sånn i limbo i Amerika. Og for å kunne bli værende, så må han få oppholdstillatelse. Det kan han kun få gjennom å verve seg til Vietnamkrigen. Så han ankommer Vietnam i 1970, mens krigen går mot slutten. Og når han returnerer til USA etter det, så er han dobbelt hjemløs. Fordi han er ikke lenger nordmann, og han kommer også tilbake til et USA som er i oppløsning etter krigen. Så det er det andre tema i denne romanen knyttet til hjemmet. Denne hjemmeløsheten som alle karakterene opplever. Denne i forskjellig grad store, store ensomheten. Og det henspiller da på den siste delen av titlen. For det handler om Max, og det handler om Misha, og det handler om Tet-offensiven i betydningen Vietnam. Men også Tet-offensiven, som jo var Vietkong og Nord-Vietnams forsøk på å slå til flere hundre steder samtidig for å drive ut amerikanerne. I romanen brukes Tet-offensiven som en konstruksjon på Maxes historie, hvor han forteller alle disse steder samtidig i et håp om å holde livet og vennene og sin tilværelse sammen en gang for alle, før alt dette eroderer bort og forsvinner.